Hallo, mitt navn er Daniel Tømta. Og du er regissør og manusforfatter på filmen Helten. Og mitt navn er Tommy Myrbostad, jeg er da produsent, skuespiller og manusforfatter på Helten. I denne filmen her så skal vi først og fremst beklage over alle utsettelsene på denne filmen her, og det skal vi skal forklare hvorfor det var en del utsettelse, men vi må, først skal vi bare si unnskyld til alle dere som har ventet på dette her nå. Vi skulle egentlig være ferdig i juli i 2008. Planleggingen var at vi skulle ha 20 dager med intens filming. Sånn ble det ikke. Nå er det et år etterpå, og vi er 92% ferdig med filmen. Som et plåster på såret, så skal dere få de fem aller første minutter av Helten, som er da vår første spillefilm. Så det er litt kult. Vær så god. Det er den skal vi få se etter vi snakket litt om produksjonen da. Jeg tenkte at vi skulle prøve å forklare til dere hvorfor det var en del utsettelse. Vel, når du jobber med en independent amatørfilm, så, og du har amatør skuespillere, så du kan ikke vente at alle er klare hele tiden. Nei, vi kan ikke forvente at skuespilleren er ledig. Hvis vi har en scene med fem skuespillere og en er syk, så er vi nødt til å, vi kan ikke gjøre det. Det er noen ganger vi er nødt til å kutte ut en karakter fra en scene, fordi han ikke kunne, vi måtte bare filme. Så vi er jo bare skoleelever. Det er folk som jobber og går på skole som er med på denne filmen her nå. Vi er jo leid inn filmfotograf Kim Edvin Jektvik. Trønder. Suveren fyr. Han har vært veldig, veldig tålmodig med oss, og all cred til han. Så det har vært en ting som har plaget oss litt, at vi måtte hente han, og han måtte ha vært her igjen i to veker, og vi har ikke fått det mye da. Det er jævla flaut å måtte, vi sier vi skal få det ferdig nå, denne uka her, så er det mange som avlyser, og vi må få det tilbake en par uker senere, og det er jævla flaut. Så det, nei, men den aller første utsettelsen startet jo egentlig med da vi måtte sparke en skuespilleren. Vi hadde allerede filmet en del scener med hun som da skulle spille Tina, som er da skolejournalisten, ex-dame til karakteren som spiller Kevin. Og det var så jævlig mye stress. Vi hadde kastet vekk så mye tid på hun, pluss at vi måtte finne en ny skuespiller som skulle erstatte hun og filme deg scenen på nytt. Så det var liksom den største smellen vi gikk på. Vi må jo da snakke litt om de teaserene. Det er de teaserene som vi la ut. Det er fire ganske sånn korte ettminutters teaser på YouTube. Og vi har fått veldig mye kritikk for dem, for dem, det er ikke fargekorrigert, det er dårlig filmet, det er det skal ikke bli, du må ikke ta disse, dette er ikke ordentlig trailere. Det er ikke ordentlig trailere. Det er bare en presentasjon på hva vi har gjort i forskjellige puljer når vi har filmet. En ting som jeg tenkte jeg skulle tilføye når det gjelder produksjonen av filmen vår da. Så selv om vi har vært i produksjon i snart et år nå, så har vi faktisk kun brukt 30 dager på spilling til nå. Så det er regnet ut det? Ja, vi har brukt 30 dager til å filme til nå da. Jeg håper ting blir bedre nå, at vi får samlet folk før påskeferien, og så bare få den ut på lokalkino. Når det gjelder trailer og teaser, vi skal lage en ordentlig trailer. Ja. Det skal bli en ordentlig trailer hvor du får se ordentlig hva filmet handler om. For dere har ikke sett noe ennå, dere har ikke sett noe ennå. Det er drit i de dritt-teaserne. Det ble ordnet på 2 sekunder. Det har vært brukere på YouTube som har sendt oss meldinger der, at jeg kan ikke fatte at dette i hele tatt kan komme i en DVD-shoppe. Det blir liksom, også det blir så dumt når det er sånne dritunger som kommer og skal prøve å komme med noe sånt mot oss.
to som har drevet på med film hele livet vårt. Mm. Vi har faktisk peiling, og så faen, stikk fingeren ut av ræva og ta en tur i DVD-shoppen og se all den driten som blir produsert hvert år, som blir stablet oppover i en DVD-shoppe. Og så jeg ser ikke det for å forsvare filmen, for at filmen vår er faktisk jævlig kul, og ingen av dere har sett den ennå. Andra kritikk som jeg er blitt produsert av, og det er det da folk som sier det at ok, dere hadde 100 000 kroner i budsjettet, hvor ble det 100 000 av? Altså, kom an, hvis du hadde hatt en smule peiling på en filmproduksjon, så hadde du faktisk visst at 100 000 kroner er ingenting, og som vi kunne ha brukt 100 000 på kun musikken for den del. Mm. Men vi har vært jævlig smart, og det... Og, det, og jævlig heldig, utrolig heldig med musikken. Vi er flotte skuespillere, artister. Vi er flotte skuespillere, vi er en flott kameramann, flott regissør, og musikken har vært rett og slett fantastisk også. Jeg kan faktisk ikke tro hvor heldige vi var med musikken, for musikken var min største bekymring, hvor faen er det vi skal gjøre? Mm. Men du aner ikke hvor mange lokale artister det er som lager bra musikk. Vi har brukt jævlig mye lokalt, mye som er urørt, og det er så mange så fantastiske artister som er kommet til oss med musikk, og vi er veldig fornøyde med musikken. Hvis vi skal spore tilbake til noe som vi drev å snakke om litt i sted, det var den landstekkende delen, altså ingenting er bestemt ennå. Og så tar jeg først og fremst en lokalfilm som skal på lokalkino, hva som skjer videre derifra. Ingen aning, ingen vet hva som skjer videre. Uansett, så vil jo den være tilgjengelig på DVD over hele landet. Det er eneste ting som er sikkert. Vi burde kanskje nevne at vi ikke hadde 100 000. Nei, vi hadde ikke 100 000 kroner. Vi hadde ikke noe penger i det hele tatt. Han her er veldig stor gjeld akkurat nå, med banken og... Han har lagt ut av egen lomme hvor mye? Jeg måtte ta opp et banklån på 20 000 kroner, som... var akkurat nok til å betale de store kostnader, men også for all del, 20 000 kroner, det er ikke tydelig i filmen i hele tatt, også filmen kunne like så godt ha vært 2 millioner liksom, 2 millioner i budsjettet, for vi er bare rett og slett vært jævlig heldige, vi har brukt real location, og ekte skuespillere, altså amatørskuespillere som viser ekte følelser, altså vi har vært heldige med skuespillere, vi har vært ordentlige folk. Kameramann, herregud. Han er synssykt flink, og som vi sa i begynnelsen, all creds for at han har hatt såpass stor tålmodighet med oss da. Nei, jeg tror ikke vi hadde, det prosjektet hadde gått i helvete om vi hadde hatt en mer profesjonell kameramann. Mm. En sånn fra et stort selskap. Han hadde sagt, dra til helvete etter den første måneden. Mm. Med alle forsinkelsene vi har hatt. Det blir bedre neste gang, men som vi ser, denne filmen her er bra, men alt blir bedre neste gang. Altså, vi må starte en plass, og hei, vi er en gjeng på 18-19 år som prøver dette her nå, og så folk bruker vanligvis ikke få sjansen til å lage en spillefilm før ut i 30-året, så vi er et jævlig stort forsprang da. Men uten at vi rølper videre nå, så... Vi skal i hvert fall på slutten nå si det at hvis det er folk som har spørsmål til oss relatert til filmer i året, eller relatert til fremtiden vår, hvilke flere filmer vi skal lage og sånt, så er det bare å sende melding på user-commenter. Så kommer Jon Daniel til å samle oss om han 14 dager og svare på alle spørsmålene. Og hvis dere har lyst til å bli mer kjent med han gubben bak meg, Daniel Tømte, så er det bare å ta kontakt med han på Nettby, han heter The Cash. Ja, så hvis det er noe, hvis dere har lyst til å bli bedre kjent med han, så er det bare å ta kontakt med han. En ting, nå, de 5 minutter dere skal få se, det er 2 ting dere må ta inn i betraktning. Det første er at lydeffektene er ikke helt ferdig. Er ikke helt ferdig. Når det er litt, noen slag, det er ikke helt ferdig, så du må bare se gjennom det, og... På et par shots så ser du boom-miken akkurat her. Ikke se etter den, jeg bare sier det. Ikke flippe ut på oss og si at vi er amatører. Vi har ikke fått fikset den. Og så en ting til da, som mangler for credits, som dere vil
se under de 5 minutter jeg er heller ikke helt ferdig. Så jeg må bare benytte meg muligheten av å se at Emil Kristoffersen Børø, personen som har laget musikken til filmen, han er vi ikke plassert i rulletekstet ennå. Og den titelsangen, introsangen til den scenen som dere vil se ganske snart, er da laget av Endless, og han søng da sammen med Jenny K. Sangen heter for En høstnatt. Jeg måtte bare til å forsøke nå. En høstnatt, og dere vil finne alt av Endless på Urørt eller Uhørt. Han er jævlig kul fyr, og han har laget jævlig masse bra musikk til filmen vår. Klassiker. Kos dere med de 5 første minutter i helten. Wenche! Jeg lukker opp øya, setter meg ned og tenker tilbake til da alt var sommergløs, strand, party og hva du vil. Det var på den tiden alle var latt til Mille, at det lille som var igjen akkurat da skulle forlate livet. Jeg er litt selvopptatt, jeg lager ofte låter som handler om veien min og hvordan det er å gå den. Men nå står jeg jo her på scenen foran alle dere, og jeg kan se et skilt som viser meg hvordan å ha det bedre. Jeg trenger bare å se veien, for veien er stengt, veien er lukket for meg, for jeg er bare et barn. Og barn kan ikke tenke tanken
tanker som handler om kjærlighet og dype tanker. Vi tenker bare på andre, tommel opp til idiotiske ting som ingen sysler med. Jeg skulle ønske vi fikk tid til å bli lyttet til, men når det først er sånn at ingen gidder å høre meg, så gidder vel ikke den kiden du ser å forsøke å prøve å gjøre noe med seg. Alene i en høstnatt, i en høstnatt. Sort for meg, føler meg fanget som om livet mitt er dødsdømt.